Programmet sponset av Odd Stensvold Anlegg, maskinentreprenør, og Brødrene Freberg AS, totalleverandør av vanningssystemer. Velkommen til programmet Et bedre liv. Vi I en stue på Evangeliesenter Østerbo, og jeg har med meg Glenn Johnny Vågsnes. Og han bestyrer på Evangeliesenterets kontaktsenter i Arendal. Vi skal ha en prat her, men selvfølgelig så skal du få se litt før det skjer. Glenn Johnny Vågsnes bestyrer for Evangeliesenterets kontaktsenter i Arendal, som åpnet høsten 2015. Kontaktsenteret holder åpent 3 dager i uken og tar imot mellom 50 rusavhengige hver måned, som da får varme, mat og noen å snakke med. Flere av gjestene har takket ja til rehabilitering og blitt sendt videre til inntaket hos Evangeliesenteret. Noen har også blitt døpt og begynt i menigheten Philadelphia Arendal. Hver torsdag inviterer kontaktsenteret også til gudstjeneste, med sang, musikk, vitnesbyrd, forkynnelse, forbønn og alt som følger tradisjonelle vekkelsesmøter i regi av Evangeliesenteret. Glenn Johnny deltar både som forkynner, møteleder og lovsanger, alt ettersom behovet melder seg. Under landstevnet på Østerbo i fjor sommer fikk også Glenn Johnny ansvaret for barnemøtene sammen med sin kone Anita. Hun barne- og familiepastor i Philadelphia Arendal. Møtene ble en stor suksess. Aldri har barnemøtene under landstevnet vært så godt besøkt som da. Over 100 barn deltok, og responsen var svært positiv. Ekteparet Vågsnes tiltenkt denne oppgaven under årets landstevne også. Da vi tilbake. Og jeg sitter her med Glenn Johnny Vågsnes, som leder for Evangeliesenterets kontaktsenter i Arendal. Ja, stemmer. Det stemmer fortsatt. Ja. Du jo fra Arendal, utifra. Kommer du fra kristne røtter opprinnelig? Nei, jeg født og oppvokst på Tromøya, på utsiden av Arendal. Og foreldrene mine var ikke kristne når jeg vokste opp. Men jeg ble kjørt til søndagsskole. Det var viktig for dem. Min oldemor var kristen, og flere andre i familien som var kristen, men på den tiden så var ikke mine foreldre kristne. Nei. Men det at noen i noen slektsledd hadde vært det, tror du at dette fikk et gjennomslag, den bønnen? Hva tenker du liksom rundt det? Hoppet det over et ledd, og så traff det igjen? Ja, det tok i hvert fall litt lengre tid med det leddet. Og jeg opplever både besteforeldrene mine, oldeforeldre, mange av de var jo kristne. Og jeg husker jo veldig godt når jeg kom til min oldemor på hos 100-årsdag, og nå var 100 år og sa at jeg hadde blitt en kristen og tatt imot Jesus. Rundt den tida der, så skjønte jeg jo det at ja, hun hadde bedt for generasjonene som kommer etter henne. Selve øyeblikket som gjorde at du bestemte deg for å ta imot Jesus og følge ham. Ja. Når skjedde det? Det skjedde i 1992. Og det er jo en historie i forkant her, men hvis jeg går rett inn på det at jeg hadde kommet inn i et ungdomsmiljø og fått høre forkynnelse, så tok det 9 måneder før jeg en kveld hjemme i leiligheten så på en VHS-video, som det var den gangen, med Arild Edvardsen, Korstog i Afrika, hvor jeg satt sammen med min svigerfar og svigermor og kjæresten min, og så på denne videoen, og det gjorde så inntrykk. Da hadde jeg hørt forkynnelse fra blant annet svigerfar i flere måneder. Og i begynnelsen så rørte det ikke ved meg, og så begynte det å røre ved meg, og så denne videoen, og så sier jeg det, jeg husker at jeg svigerfar, at dette her jo helt fantastisk. Og så sier han det til meg at, Glenn Johnny, nå tror jeg du klar til å ta imot Jesus. Og da bøyde jeg kne der i leiligheten, i stua. Og svigerfar ba frelsesbønn med meg.
Og det var tårer, og det var utrolig godt å få gjort. For det er noe med den bekjennelsen. En kan godt gå og tro på Gud hele livet. Og jeg hadde min barnetro. Men når jeg kom til det punktet når jeg var 22 år, at jeg må ta et standpunkt, ikke bare om å si at jeg tror, men jeg må invitere Jesus inn i livet mitt, så gjorde det hele forskjellen. For jeg var en troende på en måte. Jeg trodde på Gud, jeg trodde på Jesus, men jeg måtte invitere han inn i livet mitt. Og da smalt det igjennom. Det er jo sånn at Arendal er noe av det tykke bibelbeltet, så vi andre opplever vel at alle tror den er på Sørlandet, måtte jeg må si. Men det er ikke sikkert at det er sånn. Nei, det er. Men Bibelen sier jo noe om at med hjertet så tror vi. Ja. Og med munnen så bekjenner vi til frelse. Ja. Og det var jo det som du fikk oppleve. Mm. Så ble du engasjert i menighet. Ja. Du synger, du forkynner. Hvordan startet dette med å komme i menighet og tjeneste? Jeg tenker det er litt sånn Guds humor, for at jeg var den stilleste gutten i klassen. Jeg sa aldri noe. Og hvis lærerinna mi spurte, Glenn-Johnny, kan du si noe om det, så ville jeg helst kikke ned i bordplata. Men så merket jeg det at når Jesus kom inn i livet, så fikk jeg tidlig et spørsmål. Kan du lede i en sang til torsdag på ungdomsklubben? Og når det var svigerfra som spør, så sier du ikke nei. Så da... Det var under press. Og jeg tok det. Jeg husker jeg tok det. Jeg ville jo gjerne være med, ikke sant? Jeg ville jo gjerne gjøre det, selv om jeg kunne grue meg. Og det kunne vært tøft, bare det å lese et bibelvers eller synge den sangen. Så var det med på å utfordre meg. Og jeg tok de stegene hele tiden. Så ja, jeg begynte med å synge lovsanger, og så kom det ene ordet etter det andre, og så fikk jeg lov til å utfolde meg egentlig i menigheten på mange måter, og ble etter hvert både ungdomsleder og lovsangsleder og møteleder og forkynnelse fikk jeg lov til, og mange ting som egentlig som jeg fikk lov til å vokse inn i. For du fremstod jo etter hvert som en leder både i arbeidssammenheng og i menighetssammenheng, men dette med rusavhengige, dette med evangeliesenteret, hvordan kom du inn på det sporet? Ja, det er jo fantastisk. Jeg husker på begynnelsen av 90-tallet det også. Vi hadde besøk av Lise Ludvig Karlsen i vår lokale menighet i Baptistkirka i Arendal. Og svigerfar, han var ungdomsleder. Så han hadde invitert dem ned. Vi skulle bo hos han og svigermor. Og vi fikk hilse på dem, både hjemme hos dem og i kirka. Og det gjorde veldig inntrykk. Og husker vi var på 10-årsjubileumet til inne i Spektrum. På konserthuset, tenker jeg. Ja, det var kanskje det. Mm. Det var i hvert fall veldig sterkt å være der inne. Vi kjørte inn en god gjeng den gangen. Det var blant annet en eldre mann som ble frelst på møtet der. Og masse flotte opplevelser. Og så har jeg vært i arbeidslivet og suttet mye på kontor i 25 år. Samtidig som jeg har hatt en tjeneste da, som både ungdomsleder og lovsangsleder og forskjellige ting. Og det har vært en drøm og en brann i meg hele tiden. Om å kunne få lov til å, ikke bare leve av det, men hjelpe mennesker. Så det var der det var noe som åpnet seg da for et par år siden, hvor jeg var veldig konkret med Gud, om at hjelp meg nå, og så minner han meg om noe som han hadde sagt til meg når jeg var rundt 40 år, om at når du nærmer deg 50, så vil det åpne seg en dør. Og da tenker jeg, da har den forberedelsesprosessen i livet mitt gått gradvis hele veien. Og så sier han til meg for 2 år siden, eller 1,5 år siden, at nå er du ydmyk nok til at du kan jobbe i evangeliesenteret. Jaha. Ja. Så du måtte gjennom en prosess? Ja, det måtte jeg. Og jeg merker at Gud har dratt i meg, og jeg merker at jeg har vært på dreieskiva på mange måter. Og det er klart at det ble åpnet kontaktsenter i Arendal for 3,5 år siden. Jeg ble spurt om å være med og synge litt der av og til. Hadde den tidligere bestyreren og hadde en andakt der av og til. Og så opplevde vi jo det at for 2 år siden, når våren kom for 2 år siden, så kjente jeg at nå åpnet det seg en dør. Da var jeg ferdig i den andre jobben.
Og så var jeg ute og gikk tur, og så kommer det en melding fra min pastor da i Philadelphia enda, og hvor han skriver, get ready for a call from evangeliesenteret, altså jeg skulle gjøre meg klar for at evangeliesenteret ville kontakte meg. Og så bare på den turen så bare kjenner jeg at tårene kommer, og så går jeg litt videre på denne turen, og så kommer det igjen at dette skal du gjøre. Og så bare kjenner jeg at tårene kommer igjen, og så skjer det for tredje gang. Og så ringer da Ole Holmen da, som på inntakssenteret i Porsgrunn, og spør om en prat. Og da var det egentlig i gang, da connecta jeg med han med en gang. Det var rett inn i hjertet, møtte hjertet. Og vi hadde en prat sammen med da pastoren i Philadelphia. Og så gikk det slag i slag. Jeg begynte som vikar da, i et par måneder. Og så ble det fast ansettelse da, fra august i 2017. Så det var fantastisk sterkt. Så i dag er du den som leder kontaktsenteret i Arendal. Og du er også engasjert i menighet. Så nå har du jo to ting som er sterke i livet. Og opplever at det kan fungere greit. Ja, det er ubeskrivelig sterkt, egentlig. Og det eneste som jeg bare må vite på en måte, at når jeg er på evangeliesenteret, så er jeg på evangeliesenteret. Når jeg er i Philadelphia på en måte, så er jeg i Philadelphia. Men samtidig så er det jo mennesker som vi forsøker å få fra evangeliesenteret også inn i virksomhet i menigheten. Mm. Og integrere det i menighetsmiljøet. Mm. Og det er klart at Philadelphia har gått av å strekke seg ut og bøye seg ned til gateplanet på evangeliesenteret. Og evangeliesenteret har jo gått av å få mennesker da inn i et trygt og godt miljø. Mm. Så kombinasjonen der ser jeg veldig frem til å jobbe med. Og når jeg nå har blitt valgt inn i lederskapet i Philadelphia, så er det en fantastisk mulighet til at vi kan jobbe tett sammen med menigheten og evangeliesenteret. Jeg vet en ting som er veldig flott for de som både driver kontaktsenteret og de som driver inntak og motivasjon i evangeliesenteret. Det er når man kommer, sånn som her nå på Østerbo da, og så treffer du noen fra Arendal. Ja. Treffer noen som har blitt hjelpet inn. Ja. Hva gjør det? Nei, det gjør mer enn motivasjon. Og som jeg har sagt til Gud, jeg trenger et enda mykere hjerte. Jeg tenker at det kan ikke bli mykt nok på en måte, men så sier han jo det til meg at i evangeliesenterets kontaktsenter i Arendal så har vi også forskjellige funksjoner. Jeg har blant annet 20 frivillige som er med meg. Noen er kjempegode på kjøkkenet. Noen er kjempegode som miljøarbeidere. Noen er kjempegode til å gå ut og trekke inn de som de virkelig har nød for. Og jeg kan ikke være alle steder, så jeg skal være der og forsøke å samle dette også. Mm. Så jeg kjenner jo det at samtidig som jeg skal ha den administrative oppgaven der og forsøke å få alt til å passer sammen, så må jeg samtidig ha et mykt hjerte, men jeg kan ikke åpne det på helt på en måte, for da blir det sånn at jeg må holde litt igjen da, og når jeg ser disse menneskene som jeg kommer inn hit, og ser de i kokkeklær, eller ser at de har fått et nytt liv, de har fått et, kanskje måtte endre navn, blitt ansatt i evangeliesenteret, det er klart det gjør noe med en. Mm. Det er det sterkt. Kjempebra. Da var det veldig bra at vi fikk muligheten og tid til praten her. Ja. Takk for at du kom, Glenn og Jonny. Bare en glede. Da er vi fortsatt med. Vi kommer tilbake med et Guds ord om ikke så alt for lang tid. Da sitter jeg med en åpen bibel og har slått opp Johannes evangeliet og er i det 11. kapitlet. Og jeg skal lese fra det 25. vers. Jesus sa til henne, «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve selv om han dør. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette?» Det var Jesu ord. Da Martha har samtale med Jesus fordi hennes bror Lazarus, han ble syk. Han døde og ble lagt i grav.
Og hennes søster Maria i samme fortvilelse over brorens sykdom og død. Og tenker at Jesus kommer for sent. Det kunne ha skjedd noe så lenge han levde. Men nå han død. Men så sier Jesus her at jeg oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve selv om han dør. Og så demonstrerer Jesus dette ved å gå til graven der Lazarus ligger og rope på Lazarus og rope ham ut av graven. Så selv om han var død, så fikk han oppstandelse og kunne leve videre. Det ligger selvfølgelig noe mer bak her enn det som fysisk skjedde med Lazarus. Det at Jesus den som reiser alle mennesker som tror på ham opp ifra døden og til evig liv. Jesus demonstrerer en makt som han gitt, selv over det som død, så blir det liv. Han sier, hver den som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø. Så sier han til Martha, tror du dette? Så kan jeg stille deg spørsmålet, tror du dette? At det finnes en oppstandelse? At det finnes noe etter død som heter evig liv? Ja, da sier Jesus, tror du på ham, da skal du aldri i evighet dø. Det vil si at selv når du fysisk dør, så du ikke død, for du skal få lov til å reises opp i oppstandelse til et evig liv. Med disse ord så vil jeg takke for i dag. Jeg ønsker deg velkommen til å følge programmet om en uke igjen. Og Gud velsigne dagen din og uka som ligger foran. Jeg vokste opp med en far som var rusmisbruker. Og tidlig så bestemte jeg meg for at rus, det skulle ikke jeg ha noen ting med å gjøre. Da jeg var liten, gikk på barneskolen, så planla jeg at jeg skulle bli astronaut eller advokat. Det var de planene jeg hadde. Jeg hadde overhodet ingen planer om å bli en rusmisbruker. På 90-tallet så var jo ecstasy veldig, veldig populært. Og jeg ble rett og slett nysgjerrig. Og jeg kjøpte ecstasy. Nå skal jeg prøve, skal bare sjekke hva de snakker om. Etter 20 minutter, når den begynte å fenge, da, som vi sier, så jeg husker så klart. Jeg bare kastet meg rundt til han som satt ved siden av og sa at det her, det skal jeg gjøre i morgen også. Da jeg hadde ruset meg i et par år, så skjedde det noe med pappa og hans familie. Det huset som de bodde i, det brant ned til grunn. Så de hadde et valg, og det var å legge seg inn på evangeliesenteret. De fikk jo et møte med Jesus. De ble innsatt som arbeidere etter hvert, og når de kom på evangeliesenteret, så begynte de å be for meg. I 2005, så begynte jeg å få tanker om at nå blir jeg 30. Og de gikk et rykte da, i rusmiljøet at hvis ikke du klarte å slutte å ruse deg innen du var 30. Og jeg skulle sone en dom i 2005, i jula, på 60 dager. Og etter den soningen så hadde jeg planer om å besøke pappa og bonusmammaen min da, i Karasjok, da var de bestyrere. Og der oppe så kjente jeg fysisk at her Gud. Jeg forsto at han var levende, og at han var nær. Og så trodde jeg at jeg var frelst. Jeg hadde jo en tro i hodet. Men jeg var jo ikke født på ny, men jeg visste jo ikke hva det var. Jeg var jo med på morgensamlinger i Karasjok. Da var det pappa som underviste. Så tenkte jeg mens jeg satt på samlingen her, at det pappa har fått, det vil jeg også ha. Og jeg ble født på ny da, i Karasjok, og jeg ble døpt i vann samme uka pappa døpte meg. Og jeg kom på det jentesenter
Og jeg var der et halvt år, og jeg kjente meg veldig kalt av Gud til å gå på bibelskole. Og i dag så jobber jeg som saksbehandler her på Evangeliesenteret Østerbo. Bli med ønskesangen til Israel fra 12. til 22. april 2019. Israel er Bibelens land og representerer et historisk spennende reisemål. Og du er invitert på tur med ønskesangen, Lise Karlsen og Jostein Kirkenes. Du vil få et nært møte med de bibelske stedene, området rundt Genesaretsjøen, Golanhøydene, Dødehavsområdet, Negevørkenen, gode feriedager i badebyen Eilat ved Rødehavet, og til avslutning, den hellige by Jerusalem. Her skal vi være under påskehøytiden. For informasjon og påmelding, telefon 70 17 90 00, eller e-post post@plussreiser.no. Mange rusavhengige starter veien til et rusfritt liv ved et av Evangeliesenterets kontaktsentre. Man trenger ikke reise til u-land for å se nød og elendighet. I Oslo spiser folk av søppelkasser og sover ute året rundt. Stian Ludvigsen prøver å gjøre noe for å hjelpe. Sammen med kona si Hanne og 60 frivillige arbeidere deler han ut 10 tonn mat til rusmisbrukere og hjemløse hver uke. Evangeliesenteret har til sammen 6 kontaktsentre. Dette er ofte brukernes første møte med Evangeliesenteret. Dit kommer de for å få mat og fellesskap, og mange blir motivert for rehabilitering. Mange ganger tennes håpet og motivasjonen når du får høre tidligere rusmisbrukere fortelle hvordan de ble rusfri. Hver uke kommer nye brukere inn på rehabilitering hos Evangeliesenteret. Etter det går mange videre på en av Evangeliesenterets skoler. I dag har mange stiftet familie, jobber og fungerer godt ute i samfunnet uten rus. Troen på Jesus Kristus står høyt hos Evangeliesenteret, og de gir Gud æren for alt det gode som skjer. Stian Ludvigsen forteller at hver uke kommer nye mennesker til tro på Jesus, og de får oppleve Guds kraft og kjærlighet. De kaster fra seg stoffet, drar inn på rehabilitering og begynner et nytt og rusfritt liv. Igjen og igjen erfarer Evangeliesenteret at det nytter å hjelpe, og at det alltid er håp for alle. De siste årene har LAR, eller legemiddelassistert rehabilitering, blitt mer og mer vanlig. I stedet for at en narkoman skal måtte drive kriminalitet eller prostituere seg, får de nå rusmidlene av staten. Dette var i begynnelsen et tilbud for tunge rusavhengige. Senere har flere fått tilbudet. Men behandlingen har noen kraftige bivirkninger som sliter på kroppen. Jeg kom inn under LAR og trodde at dette skulle bli løsningen på problemet. Men jeg skjønte fort at det gikk fra vondt til mye verre. De som går på Subutex eller metadon kan nå få et tilbud om å bli helt rusfri. Ved å følge programmet på Brubakken Evangeliesenter. Men først må det foreligge en skriftlig bekreftelse fra fastlege eller LAR om at forutsetningen for inntak er til stede. Helseteamet i Trondheim hjalp meg til Brubakken. Der kunne jeg trappe ned fra LAR. Det er 9-11 plasser på Brubakken. Fortrinnsvis for gutter, men med mulighet også for ektepar og jenter. Brubakken er et senter for nedtrapping fra LAR, legemiddelassistert rehabilitering. Og på Brubakken fikk jeg bruke den tid jeg trengte. Det er ikke bare kroppen som skal avvendes, men også hodet. Oppholdet på Brubakken Evangeliesenter kan deles i 3 faser. Kartlegging og stabilisering, nedtrapping av LAR-medikamenter og medikamentfri stabilisering. Det er egne retningslinjer for nedtrapping fra LAR, som du kan få ved å henvende deg til Brubakken. Hei, jeg heter Anna, og nå har jeg vært her på Brubakken i 2 måneder. Og jeg er veldig takksom at jeg har fått komme hit. Nå er jeg snart klar med nedtrappningen, og da skal jeg videre til Arkens Bibelskola. Og jeg er så takksom at jeg endelig skal få komme ut i frihet, og for det som Jesus har gjort for meg.